I denne filmen viser vi da alle stegene fra data om paring legges inn i leseren, til data overføres til sauekontrollen. Aller først kobler du leseren til PC-en din. Så klikker du på snarvegen HHR Animalia. Hvis du ikke har lastet ned HHR Animalia, så har vi laget en film som viser deg hvordan du gjør det. Den filmen finner du på YouTube-kanalen til Oside og på nettsiden vår, oside.no, under veiledningen. Og som sagt, hvis du allerede har installert HHR Animalia på PC-en, så klikker du bare på ikonet. Da åpnes vinduet med programmet HHR Animalia. Klikk Login. I boksen som kommer opp, logger du det inn med produsentnummeret ditt og passordet du har fått fra sauekontrollen. Klikk OK. Så velger du programmet Paring i toppmenyen. Bruk datofeltet i toppen for å legge inn dagens dato. Nå skal du hente opplysninger fra sauekontrollen om værene dine. Klikk Fra Animalia. Da kommer det opp en liste over dine aktive værer. Nå skal du overføre lista over værene til leseren. Klikk Til avleser. Du får opp en beskjed om at databasen i leseren nå vil bli overskrevet med de nye dataene fra sauekontrollen. Klikk Ja. Det kommer også opp en melding på leseren din om at data er i ferd med å overføres til leseren. Nå skal du registrere paringene som er gjort. I leseren kommer hovedmenyen for paring opp, og du velger paring ved å taste Enter. Så skal du lese av øremerket på søya. Trykk på avlesingstasten på leseren for å lese av øremerket. På leseren kommer det opp beskjed om at avlesingen er registrert, og du blir også varslet om det her med et lyd- og lyssignal. Nå skal du velge vær for paringen. Tast 1 når du har markøren ved var. Du velger riktig vær fra lista med å bla med piltasten. Når markøren står på rett vær, taster du Enter. Og nå skal du velge type paring. Naturlig kommer inn som forhåndsinnstilt valg, og er paringen du skal registrere naturlig, taster du bare Enter. Skal du registrere annen type paring, taster du 1 når markøren står på naturlig. Da kommer det opp en liste, og du blar opp og ned i lista med piltasten. Finn rett type for denne paringen og tast Enter. Du kan også justere datoen for paringen. Da blar du det ned til datofeltet med piltasten. Tast 1 for å aktivere datofunksjonen, og så skriver du inn rett dato med siffertasten. Nå kan du registrere paring på neste søye, og da følger du bare samme fremgangsmåte som den som vi nettopp har gått gjennom. Nå skal du overføre paringsdata fra leseren til sauekontrollen via HHR Animalia. Du åpner først programmet HHR Animalia og logger det inn. Og for å overføre data fra leseren til HHR Animalia, så klikker du på Fra avleser. Da får du opp et varsel om at data er overført og lagret. De paringene du har registrert kommer da opp i en liste i HHR Animalia. Så skal du overføre data fra HHR Animalia til sauekontrollen. Da klikker du til Animalia, og så svarer du ja på spørsmålet om du vil laste opp til Animalia. Nå kan du, hvis du vil det, gå inn i sauekontrollen og se at opplysningene du har lagt inn om paringen har vært registrert der. Da logger du det inn i sauekontrollen med produsentnummeret ditt og passordet du har fått fra sauekontrollen. Så går du til besetning, skriv inn individnummeret til søya og klikk søk. Da kommer du til en ny side, og her kan du klikke på individnummeret til søya. Nå kommer du til individkortet til søya. Så velger du paring, fostertelling. Og her ser du at paringene du har lagt inn har vært registrert på søya, med dato for paring, vær, type paring og forventet lammingsdato.
det mer du lurer på når det gjelder leseren din og bruken til programmet HHR Animalia og Sauekontrollen, så må du mer enn gjerne kontakte oss i OSIDE.